Hei, jeg heter Moa Bonarsad Bollerud. Jeg driver med friidrett med langdistanse. Når jeg deltar I internasjonale konkurranser, vil jeg at jeg deltar på samme vilkår som de ved siden av meg. Nettopp derfor det så viktig at vi har WADA. Det de som koordinerer og overvåker antidopingarbeidet som skjer I nasjonale antidopingbyråer og internasjonale særforbund. Styret I WADA de sammensatt av representanter fra idretten og myndighetene. World Anti-Doping Code navnet på det overordnede regelverket som de norske dopingbestemmelsene bygger på. Dette skal sikre at det I samme reglene som gjelder for alle utøvere I alle idretter og I alle land. Det altså WADA som fastsetter idrettens dopingliste. Gjennom regelverk og internasjonale standarder styres det tydelig krav til hvordan antidopingarbeidet skal foregå. Et felles regelverk en forutsetning for å skape like muligheter for de som deltar I internasjonale idrettskonkurranser. For meg som utøver det viktig.